turbo, yeah. Turbonegger, her kommer jeg med den vaskemaskinen, yeah. Hei, hei, jeg er så full igjen, og jeg går som en racerbil. Oh yeah, herregud, jeg går så fort i tempo, oh yeah, oh yeah. Tyr meg en vannet med båtmotoren. Jeg har jo fått turbo med vaskemaskinen, her er min hatt, altså. Du har jo trørnet back with side flip for my motion. Hei der! Hei, hjelp meg nå! Jeg ikke helt, for jeg går jo så fort som en vaskemaskina. Oh yes sir, du bare kan jo ta meg på fersken, når jeg bare går helt amok med å gå for fort, rett på trynet ditt. Herregud, redd meg, jeg driter jo bare meg ut, jeg går jo så fort for deg, turboen. Jeg går jo helt amok med den harde turboneggeren. Turbonegger, hei, turbonegger. Har du gått det fort for helvete? Å nei, jeg kan jo ikke ta deg igjen, for du går jo alt for fort på 200. Du går jo helt amok, for jeg kan jo ikke ta deg igjen. Jeg har ikke så god kondis, jeg må jo trene meg opp på denne tredje mølla. Herregud, jeg når ikke deg, for jeg blir så oppesen. Å nei. Hva skjer, er jeg i dårlig form? Ja, det er jeg. Turbonegger, her er jeg. Turbonegger, her er jeg. Hei, hva skjer, du har jo tørnet helt. Hei, turbonegger, her er jeg. Hei, turbonegger, her er jeg. Jeg har jo tørnet helt, for jeg begynner å gå for fort. Jeg har jo gått amok. Herregud. Hei der, hva har du gjort med motoren min? Det går jo for jævlig fort, nesten 400 hestekrefter. Det går for fort når du tar meg i en turbonegger. Jeg blir jo helt svimmel, nesten tar jeg tekoppa i en karusell. Og den spykoppa, den gjør meg kvalm. Oh my god, jeg har spist på meg